Nå skal vi se på noen bilder av noe som undersøkelser viser at 70% av oss sier de har sett, nemlig dette her. Hva nå dette for noe? Det. Dette en au pair som har slurvet med vinduesvasken? Og da mener jeg at dette det som en av au pairen. Ikke hvordan det ser ut på vinduet. Jeg tror det Jesus Kristus. Hæ, hvorfor tror du det? Fordi det egentlig for å forvirre oss, de greiene foran, men du ser det lyset bak deg. Det Jesus Kristus, Sankta Maria. Amen. Det sånn at sånn, avhengig av hva du svarer, så liksom, hvor du havner, liksom, at det sånn? Hvis du svarer, liksom, hva ser du? Mor og far som krangler, spesialskole. Ja. Noe hvite, noe blå bakgrunn med noe mønster. Ja, det vanlig skole. At det sånn grei. Sånn Rorschach-test, ja. Ja, hvor du kan tolke hva du vil. Ja, hva, ser, hva ville du som liten gutt sett her, Bård? Speidleir, 5 stykker i et telt. Journalisten kommer, han sier et ord jeg ikke forstår. Dere har jo sett dette her helt sikkert. Ja, jeg, vet, jeg føler faktisk at jeg har sett det, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det kanskje veldig absurd. Si det. Skal jeg bare si det? Ja. Jeg føler at jeg har sånn på øya av og til. Åh, dette helt riktig, Linn. Dette såkalte flytere. Ja. Små prikker eller sånn markaktige tråder som driver rundt i synsfeltet. Særlig om man ser noe lyst, som for eksempel en blå himmel. Det helt riktig, Linn. Bra! Ja. Det heter det... Er det farlig? Heter det flytere? Det kalles for flytere, ja. Yes. Ja. For meg det noe du må, når du må trekke ned veldig mange ganger, men det... Altså, det noe øyet har vanskelig for å trekke ned. Ja, ja, det neste spørsmål da. Hva flytere for noe? Eller bare si først, disse flyterne helt ufarlige. Hvis du plutselig får masse flytere, ja. Mm-hmm. Så må du gå til legen, for da kan det være et forvarsel om at netthinnen din holder på å løsne. Okay. Så, men dette vi så i stad, det helt normalt. Hører så dop, har noen flytere. Det rester av sædceller på avveie, som vil være inne i en glassaktig eggformasjonslegeme, fortsatt. I jakten på the real egg. Det sikkert noe aldersgreier. Hver eneste gang jeg går til legen med et eller annet sånn for tiden, så det noe aldersgreier. Det irriterer meg. Gjør det? Det mye aldersting nå på deg? Ja, det har vært en del. Hva da, for eksempel? Åreknuter? Nei, ikke det. Jeg gikk for å sjekke en føflekk, blant annet. Okay. Og så sa han, det her skal du ikke være redd for, det bare en aldersflekk. Og den fjernet jeg fort, men det her vet vi. Det vet ikke kjæresten min, altså det litt dumt at han fører på TV. Han tror jeg har fregner. Ja, men altså, du har fått leverflekk. Han sier, å, så fine fregner du har. Men det jo ikke det, det bare for at jeg blir gammel. Ja, for det er det som heter leverflekk. Jeg vet ikke, det høres ikke så bra ut, så jeg sier ikke ja til det. Men det noen flekker, ja. Jeg kan ikke si å ha sett disse flyterne, så kanskje det at øynene begynner å rotne innvendig, og så det løse gjenstander fra inn i øyet. At øyet begynner å gå i oppløsning. Men jeg føler at det der, hvis jeg tenker når jeg får de tingene, så det når jeg trøtt. Du får når du klemmer på øyet, folk, da? Ikke gjør det, Thomas! Ja, det ikke gæren. Ja, det noe aldrings, det rotnelsesprosessen. Ja, men du gnir sånn. Vi ferdig, det er et dødstegn. Ja. Altså, flytere små partikler som flyter omkring inni det som heter glasslegeme, som da midt inne i øyet. Kan vi se, inni sånn her. Der, midt inne i øyet så det en sånn geléaktig klump som ligger her. Og etter hvert som vi blir eldre, så blir geléen i midten av klumpen, det blir mer og mer vannaktig. Og når det løsner da fastere gelébiter fra utkanten av dette glasslegeme, så flyter det inn i synsfeltet og kaster skygger bakover på netthinnen. Og da de skyggene vi ser som små partikler. Du kan også ha yoghurt i en del, og så musli oppe i den andre, og sånn du gjør sånn, så rører det sammen. Det også går an med sånn, ja. Så hvis jeg ikke har sånn, så det fordi jeg har stram og fin gelé inn i øyet? Ja, det litt løsere i midten, med vannaktig, og så litt fastere, og så løsner de inn. Jeg har ikke sett et sånn oppslag, slik kan du få stram gelé i øyet. Det burde det vært. Ja, det burde det vært. Det kommer. Er det måte å trene på? Nei. Er det dumt å ha? Å ha mye sånne prikker? Ja. Nei. Men hvis du har veldig mye av det, så kan du bli kvitt ved å se opp og ned. Så synker de nedover. Ser gæren ut da når du gjør det, det en som er dumt. Så man kan... Det at øyet som en geléklump, det kan man se hvis man filmer øyet i slow motion. Se her, hvis man filmer øyet som flytter seg, akkurat når blikket stopper, så deiser det. Flytt! Så deiser! Flytt! Og det deiset! Så du det? Ja. Ja, hvis ikke du har sett mye deising før, så det deising. Hvis du har sett mye deising, så ikke det der mye deising. Men hvis du liksom første gang, jeg har aldri sett deising, så ser du det akkurat. Så Wikipedia-artiklen deising, det ikke det du nei, ser nei, nei, det det ikke, Harald. Men vi kan legge godvilja til. Jo da, vi så deising. Her kommer et flytermysterium. Når vi prøver å se på flyterne, så skvetter de liksom unna.
Så hvorfor får man ikke sett rett på flyteren? Hvorfor forsvinner de sånn ut hele tiden? Det må jo være at de ligger der hele tiden. Altså, hvis, de ligger der, hvis du gjør sånn, de deiser jo. De deiser, de er glad i deising. Ja, flyterne skvetter unna fordi disse flyterne nettopp ligger inne i øyet, og da følger de med blikket når vi beveger det. Men flyteren ligger ikke helt stille, for det jo noen væskeaktig inne i øyeeplet. Så hadde de ligget helt stille, så hadde vi ikke sett dem, for øyet kan ikke se noe som stabilt der hele tiden. Jeg velger å forholde meg til dette som matte. Stabilt der bare... hele tiden? Hæ? Ja, for... hvis vi ser en romman som sitter helt stille og tigger, jeg ser jo han. Det ikke sånn, de tror koppen helt sånn, de sitter jo oppe helt musestille. De statuene på Karl Johan som holdt seg gull, de tror at de usynlige. Ja, det gjør de, men de ikke usynlige. Men blikket ditt går litt frem og tilbake. Blikket ditt står aldri helt stille på dem. Hadde du klart å låse blikket på et punkt på en hvit vegg, så hadde du sluttet å se det punktet. Er det sant? Ja. Så det en måte å få ting til å forsvinne, da? Du må stirre på det helt, helt fullstendig stabilt. Ja. Ok, mitt favorittriks for å ikke synes, selv om det rett foran øynene våre, denne lunduglen som sitter i en trestamme. Har dere sett noe mer perfekt kamuflasje enn det? Hæ? Det er digg. Ja, flott. Øyet vårt også laget sånn at vi slutter å se det som der hele tiden, akkurat som egne svakheter, tiggere og engler. Det vil si Märtha og noen andre ser dem, vi andre ikke.